jeg ta et dikt som jeg skrev for 40 år siden faktisk, og det heter Gutta. Snøen som falt I fjor ikke lenger hva den var. Juletrærne når ikke til taket, og alle pakkene blitt bløte. Det tredje juledag, og kakene allerede tørre. Jeg rydder I korker og papir, og jeg spør meg selv, for det ingen andre her å spørre. Når var det det slutta? Når var det egentlig det slutta? Hvor det blitt av alle gutta? Hvor Paul som sto I gål og redda på streken? Hvor Nils som drakk pils med sugerør og hadde teken? Hvor Johnny som sang Money med hockeykølla som mikk? Hvor Joker som spilte poker og alltid tok siste stikk? Hvor Tobben som fikk jobben som sjokoladegutt på ringen? Hvor Kai som sjekka mai og hoppa I svingen? Når var det egentlig at båndene ble kutta? Hvor det blitt av alle gutta? Våren akutt, og sommeren en lengre lidelse. Det høl I bademadrassen min. Vannet for kaldt, gatene for ensomme, og det ikke lenger gøy på landet. Kleggen blir større og større. Det for mye sand på strendene, og filmene som går gørr. Men snart det første skoledag igjen. Og jeg rydda I penalet, og jeg spør meg selv, for det ingen andre her å spørre. Hvor det du butta? Hvor det egentlig du butta? Hvor det blitt av alle gutta? Hvor Jens som slo lens og tryna I hekken? Hvor Max som fiska laks opp I Gaustabekken? Hvor Jo som hadde sko med tiøring og jernbeslag? Hvor Latan som sovna sankthans og våkna tredje juledag? Hvor Elling som tok telling da han stupte fra tieren? Hvor Finn som drakk gin og sneik seg inn på nieren? Når det du slutta? Når det egentlig det slutta? Hvor det blitt av alle gutta? Gutta sover nå. Gutta sover nå. Med lyset på. Tusen takk for oss. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk.